Hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. I dag så det tid for ny SF-kamp, og dette blir årets første for meg og for Robin, som jeg har med meg. Og ja, det ikke en hjemmekamp som vi skal på nå. Dette blir en bortekamp i Kristiansand. Dette mot nyopprykkede Start. Så det blir spennende. Vi i sentrum i Sandefjord nå, og ja, vet for at bussen skal kjøre egentlig. Det blir i hvert fall en veldig spennende kamp mot nyopprykkede Start. De har jo spilt bra i de kampene de har spilt, har de ikke det, Robin? Jo, det har de. Ja. Så jeg tror det blir ganske spennende, og resultatet håper jeg går i favør SF. Men dette hjemmebane for Start, så vi får se hvor sterke de blir. I hvert fall, jeg tenker vi bare hopper rett til et annet sekvens, fordi ja, så håper jeg dere har en veldig fin dag videre, og at dere koser dere, og at vloggen blir, ja, entertaining. Så håper jeg at det blir et bra resultat i hvert fall. Så ja, vi kjører på. Da har vi ankommet stadion, og det tok 3 timer buss. Det var en, hva vil du si, fin busstur. Ja, all right. Så nå sitter vi på stadion, og vi sitter liksom på den kort skia, liksom, på en måte. Så det blir liksom, ja. Vi sitter bak mål, det blir bra, og ja, får man at det blir en bra kamp på. Vi tar score predictions litt nærmere når vi kommer til kickoff. Akkurat nå så er det ca. en time til kamp, så det blir bra. Får litt shot og sånn av matchen, så ja, vi kjører på. Håper at det blir spennende, men en artig kamp. Let's go! Da det sånn at vi har kommet inn på stadion, og jeg vet ikke om jeg hører noe, men jeg håper det. Så det ca. jeg vet ikke, 5 minutter til kampen starter, og jeg tenker vi tar en score prediction for dagens match. Robin, hva tror du scoren blir? 2-1 til SF. Jeg heller litt mellom 2-2 og 2-1, men jeg tenker å være optimistisk, så vi sier 2-1 til SF. Så da håper vi at resultatet går sin vei, og at SF kommer igjen med 3 poeng. Hvis ikke så blir det dårlig stemning på bussen etter. Ja. Så ja, jeg tenker vi kjører i gang med kampen. Let's fucking go! I can't find my way back to you till you make amends with the demons you've been through. And I can't regret leaving you alone until you find your way back home. Ja, 20 minutter spilt. 1-0 til Start. Nå det en corner. Få se hva det duger til. Det var nesten et mål. Tindbo Gasson skårte det første målet for Start. Vi får se om det blir noen flere. Vi tippet 2-1. Få se om det blir, da. Faen, de har ikke hatt én sjanse. Start har sånn 5, kanskje. Så ja. GG's, vi får se. Men i hvert fall, vi har troa. Det må vi. Håper at de greier å steppe opp nå, i hvert fall. Powell med noen endringer eventuelt. Så får vi se. Ja. Easy go until I met you at Wow.
Nei! Du hadde riktig på det første målet med Eskild. Ja, i hvert fall det ble 1-1, og Storbekk skårte fra corner. I fantasypoeng så gir det meg 0 fordi jeg hadde på benken. Så jeg tippet jo ikke at han skulle score i dag. Men det var litt dumt egentlig. Men sånn er det. Det er i hvert fall 1-1, og det er spilt i 35 minutter. Så resultatet lever fortsatt 2-1. Kanskje det blir fair mål, håper jo på det. Så ja, let's go! Bra jobba! 1-1. Da er det pause, og stillingen er 1-1. Det ble en scoring av Start ved navn Finnbo Gasson, og Sandefjord fikk også en scoring av Storbekk. Så litt kjedelig de første... Så jævlig. Litt kjedelig de første 20 minuttene, men sånn er det. Og ja, Robin, hva synes du om kampen? Er det greit? Kjedelig kamp. Ja, det er en kjedelig kamp. Det er en kjedelig kamp, det skjer ikke så mye. Og nå sitter vi liksom rett ved målet, så får vi at det skjer litt mer action nå enn det det har gjort tidligere. Og at ja, SF får et mål eller to, og går og vinner kampen rett og slett. Så ja, vi får se hva andre omgang bringer, så jeg tenker vi bare kjører på igjen. Minutt tror jeg det står nå. Herlig! 2-1! Jævlig bra! Pontus Engblom bytta med Karastati. Fy fader for et mål! Let's go! Ja da! Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep but now wish to stay. Cirka etter at de skårte mål nummer to. Og hvem av deg assisten? Fy faen! Nei, var det Storbekk? Ja. Nei! Jeg er så jævlig irritert. For meg Storbekk har to assist og en mål, og jeg har den på benken på fantasy-laget mitt. Fy faen, så jævla kølle. Er det mulig? Det er i hvert fall 3-1 til SF. Let's go, faen. Det er jævlig bra. Kanskje 4-1. Kanskje. Vi får håpe. We'll be right back.
Fortes! Hey! Ja! Ja! I 15 minutter, det 4-1 til SF. Det var over all forventning, men det sykt bra. Og jeg fikk målet på snap. Så dere så dere. 4-1 til SF nå, start her I angrep. Den ble ikke mål. Nei. 4-1 til SF I hvert fall. Dritbra jobba. 4-1 til SF I hvert fall, så ja. Det blir sykt bra. Dritbra scoreline. Let's go! Faen ikke stemme igjen, men det teller ingenting fordi SF vant 4-1! Hæ? Hadå! Årets første kamp vi på, og det lover bra, det nå det to kamper spilt for SF, og det 50-50 i lus og, hva faen skal jeg kalle det, winstreak. Det dritbra! Det 4-1 til SF, og jeg vil si at de rydda for 5-0 mot Molde. Hva synes du om kampen, I hvert fall andre omgang, Robin? Nydelig kampplan. Ja. Har ikke så mye å si. Nei. Det var dritbra. Nei, jeg har ikke så mye å si det. To på grunn av stemmen min, så ja, det liksom mistet han litt helt. Men det var dritbra spilt, og Pontus kom fra benken, skår to mål. Storbekk, man of the match for meg. Det var spilt en helt utrolig bra kamp. Var det to assist? To assist og et mål. Nei, det var helt utrolig, og dritbra spilt av laget, så det fortjente vi 4-1. Jeg vet ikke, vi blir ikke plass til å ligge på nå, men det driter jeg I. I hvert fall, dritbra kamp, og nå må jeg snart slutte å prate for deg, nå mister jeg stemmen. I hvert fall, jeg håper du likte den vloggen her, og jeg håper du likte at ja, vi dro til Kristiansand for å se på en kamp. Det ikke så ofte vi gjør det, det første kampen vi på I år, men det kommer nok til å komme mange. Det 3 hjemmekamper på en rad nå, og, så det her blir dritbra, og vi gleder oss til å se fremtiden, så ja. Jeg vil bare si tusen takk for at du så på, og håper du har hatt en fin dag, eller du kommer til å ha en fin dag. Jævla! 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 Så da håper jeg at du har hatt en fin dag videre, så snakkes vi I neste video. Alsta ut! Damn! Yeah!